Vi møter to i Olla Samiel. Det betyr vi kan veldig mye samisk. Jeg kan veldig mye. Jeg er sånn... Opp og ned. Ja, ja. Så mye. Språket er veldig viktig. Det er litt fordi at jeg kan ikke samisk. Eller kanskje jeg lærte mest samisk i barnehagen. På grunn av at jeg gikk i samisk barnehage. Hæ? Ja. Så jeg har veldig lyst til å lære samisk. Og jeg er veldig engasjert i det å lære samisk. Altså, har du ikke snakket noe om det før? De fleste i familien kan ikke samisk. Men mamma kan samisk, men ikke pappa eller Janne. Men bestemoren min kan litt. Jeg kan til og med litt engelsk. På en måte så er språket viktig for å forstå kulturen. For da kan du, og da er det også lettere å kunne lære mer om kulturen. Det er veldig viktig at det er samisklærere i landet. Uten samisklærere så har vi ikke så veldig mange til å lære det videre. Vi har ganske lyst til å lære samisk, men det er jo ikke enkelt hvis du har for eksempel tre lærere på deling i 7 klasser. Men jeg tror virkelig mye av dette er sånn, jeg kan ikke samisk godt nok, eller jeg kan ikke det godt nok, men jeg tror det er mange som undervurderer seg selv her ute. Men faktum er at det er ganske gøy. Og min samiske identitet er veldig viktig for meg. Det er en stor del av hvem jeg er. Men vi kan ikke ha for mange samiske lærere. Hva hadde skjedd da? Nei, det hadde blitt kollaps i samfunnet.